kler vi igjen. Jeg har fått diverse challenger som jeg skal prøve meg på. En av de er å ri halsring. Jeg skal prøve å hoppe i halsring. Jeg skal ri... Egentlig ri games barbakk, men her, har jeg, her ute har jeg ikke noe gamesutstyr, så det kan jeg ta neste gang. Ja, og så skal jeg se om det er noe mer. Men i hvert fall en del med halsring. Så jeg har aldri prøvd før, så det blir spennende å se hvordan det går. Og hun rir inn i solnedgangen. Dette gikk da bra. Da. Vi bare tar sjansen å ta hodlag, eller? Ja. Da tar vi bare av hodlag og tar en råsjans. Nei, det er ikke. Nei. Vent da. Vent. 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 Tanja. Nei. Det er viktig å komme til meg. Hei, gutten. Vær grei. Vær så snill. Det her kan gå alle veier. Og her er hodelaget. Ja. Yes, Veronica. Break a leg. Nei, ikke gjør det. Nei, jeg skal ikke gjøre det. Neste challenge. Hvis du ser der, så skal vi nå prøve å hoppe i halsring. For det var også en challenge. Alt ettersom hvordan det går. Går det bra, så skal jeg prøve å hoppe barbakk også. Men det må vi ta litt som det kommer. Først med sal, og bare halsring. Ja. Ok. Yes. Go ahead.
Hvordan gikk dette, Veronica? Det gikk veldig fint. Ja. Jeg skal prøve å ri halsring uten å hoppe først. Uten ja. Sal. Ja. Og så får vi se hvordan det går, og går det bra, så skal jeg prøve tinder også. Ok. Ja. Nå har du fått av salen, og så du må du komme deg opp. Du må komme opp. Sånn. Ja. Ok. På om det er fordi at du har hatt litt mye showshine i. Nei, jeg flytter ikke på kroppen hans. Ah, nei, nei, nei. Ok, here we go. Dette gikk da bra? Ja, det gjorde det. Jeg ser det sikkert ganske klønet ut, men det går bra. Jeg synes jeg har verdens beste pony. Han er så snill. Stopp. Jeg må nesten prøve en gang andre veien. Ja, jeg synes det. Ja. Da prøver vi andre veien. I sted så bukker han litt, så vi får se hvordan dette går nå. Han kan bare fortsette å jobbe, han ser ut til. Hører ingenting. Han kan fortsette å jobbe. Ja, han har lyst til å synes det her var deilig, men jeg ser ut som en jæskla potetsekk. Var det så godt, Viggo? Jo. Veronica. Ja, Veronica. Da har vi i hvert fall fått gjort alle disse challengene i halsring. Med å ri med halsring med sal, uten sal, hoppe hinder med sal, men med halsring, og uten noe som helst utstyr. Og han oppførte seg jo helt eksemplarisk. Så det var det challengen min gikk ut på denne gangen.